Hei alle sammen, det på tide å gjøre en kokkos hårmaskebehandling. Husk å oppvare boksen i en mørk sted eller i kjøleskapet, som jeg har gjort. Jeg har oppbevart det i kjøleskapet. Jeg har nylig tatt det ut av kjøleskapet, så kokosnøttene jeg har, som dere kan se. Og nesten de fleste vet at kokosnøttolje ikke er bare for å koke mat, men du kan bruke det til hår, hud, negler, tenner og tannkjøtt, gjerne sminke og så videre. Se, det ser ut som vaniljeiskrem. Det var litt hardt å bruke skje, så det var mye lettere å bruke en kniv. Og du trenger ikke så mye, så jeg tror dette er nok. Kokosnøttoljen er bare til å spises opp. Men jeg tror det ikke er så lurt av min. Ja, nå er det bare å påføre det på håret. Og selv om jeg tok det nylig ut fra kjøleskapet, så smelter kokosnøtten raskt på fingrene og håret når du gnir det. Raskere, så lar jeg det smelte i noen sekunder ved hjelp av mikroovnen. Jeg fokuserer mest på å smøre det på tuppene og lengden av håret. Og det som blir igjen på hendene bruker jeg å massere hodebunnen i noen minutter. Det å massere hodebunnen hjelper til raskere hårvekst. Og når du har latt maskebehandlingen virket i noen minutter, så vasker du det er av som normalt du pleier å gjøre med sjampo og balsam. Det er slik jeg gjør det.
Så nå skal jeg la det virke i 10 pluss 5 minutter.